Kongeskipet har akkurat vært på en liten tur her i Horten, og vi har så heldig å møte hans majestet Kong Harald. Hva det du gjør her i Horten akkurat nå? Det en liten ferie. Dronningen bestemte oss for at jeg hadde gått av å ta en tur på egen hånd, i ensom majestet, så å si. Så dette en liten viken på gamle trakter. Ja, du har jo et stort forhold til denne plassen her. For det første så var det jo her at din bestefar, kong Håkon, kom i land i 1905. Ja, det stemmer. Det var jo første stoppested i Norge på tur oppover Oslofjorden. Og min far har vært en hyppig gjest i det sjømilitære samfunnet en årrekke. Og selv om jeg har hatt gleden av å delta på mange hyggelige sammenkomster her i Horten, så på mange måter føler jeg at Horten er mitt andre hjem. Nå er det jo ikke så mye marine igjen i Horten, og hva syns kongen om det? Ja, det synes jeg er trist. Jeg har tatt opp med statsminister Jens Stoltenberg at vi burde ha et ordentlig kraftig og godt marinekorps her nede. Både av symbolisk verdi, men også av praktisk verdi. Slik at Norge er beskyttet på alle mulige måter. Det er ingen gitt å spå hvordan fremtiden vil fortone seg i vår verden i stadig endring. Så jeg har ikke gitt opp å få revitalisert marinen her nede. Forstår jeg kongen riktig at han vil flytte basen fra Haakonsvern i Bergen tilbake hit i Horten? Ja, han foregriper i begivenhetenes gang, men jeg har jobbet i årevis for akkurat det, gjennom diverse bakkanaler, i likhet med Oslo-avtalen i sin tid, så jeg hadde møter på diverse herregårder rundt omkring i Norge, med det for øye å få flyttet tyngdepunktet og basen tilbake hit, hvor den egentlig hører hjemme, men dette er jo litt tidlig å flagge, som han sier. Men hva syns Stoltenberg om at du blander deg inn i regjeringens planer da? Ja, det er jo noe jeg alltid har gjort, men det har ikke kommet offentligheten for å gjøre. Men skal det være noe hensikt i et kongedømme, så kan man ikke bare klippe snorer og åpne broer og legge ned grunnstener. Man må ha noe praktisk politikk med seg, og dette er en av mine kongesaker. Så Horten kan bli en av de største vekstområdene i Norge med dine planer? Ja, det er ingen som helst tvil om. Jeg håper å kunne få satt opp en statue av meg selv etter hvert, for da har jeg i hvert fall på en måte noe konkret efter meg, og som jeg har sagt gjentatte ganger, tradisjonen tilsier at Horten skal være marine og maritime senter i Norge i dag og i all fremtid, og med årene så har jeg blitt litt mindre diplomatisk. Selv om dronningen har bestemt det meste for oss på hjemmebane, så bestemmer jeg ute, og da er dette min store fanesak. Horten opp og frem. Det er en vinn-vinn-situasjon både for kongeriket til Norge og for meg selv, og ikke minst for Horten.